Ok, så reglene er ganske enkle. Du kaster terningen og trekker et bunkekort. Hvis du gjør utfordringen, kan du rykke frem så mange felt. Hvis du ikke gjør det, må du trekke et dumpkort og rykke frem halvparten. Ok, og hvordan vinner man? Man vinner ikke! Man overlever! Ok, men hvordan er det egentlig man vinner? Åh, du må rulle nøyaktig sånn at du lander på det siste feltet. Pappa, din tur. Jeg synes synd på den som må gjøre dette her. Konstabel, vær så snill. Jeg vil anmelde tyveri. Ja, endelig. Hvordan var det tyven så ut? Vel, han hadde på seg monokkel. Aha. Ok. Noe annet? Ja, han hadde en kjempestor bart. Aha, en kjempestor bart. Ok. Hadde noen andre spesielle kjennetegn? Ja, han var utkledd som jodler. Skal du ikke skrive det ned? Ja? Jeg bare sjekker noe... Og hva var han stjal for nå? Et kjøs. Du gjorde det faktisk. Ja, det er sånn det alltid starter. Med latteren og konka. Og etter hvert, frykten og redselen. Min tur. Bestille en tullepizza. Aha, hva er adressen? Grønlandsleire 12. Og kan du legge på en kalkunmagesekk også? Sammen med iskrem, griseføtter og østers? Ja, det er en gammel familieoppskrift som ble funnet opp av bestefaren min. Gamle Jan Underbukse! Wow! Skulle gitt mye for å se ansiktet hans når han leverer den pizzaen. Ok, Grønlandsleire 12 da, Fredra. Pizzaen er her. Hva er det du snakker om? Jeg selger pizza. Hvorfor skulle jeg kjøpt den? Men noen må betale for denne. Jeg betaler ikke for noe jeg ikke har bestilt. Og hva skal jeg gjøre med denne da? Gi den til meg, så skal jeg vise deg. Ja! Jeg tror kanskje jeg burde holdt meg til én jobb.